Gratulerer med onkelen din. Takk for det. Hvordan er det å ha en onkel som fredsprisvinner? Nei, det er stort. En stolt mann. Inspirerende for alle oss at han kunne vinne en sånn her pris. Du engasjerer deg i en humanitær organisasjon som heter Jabes Verden. Fortell litt om den. Nei, det er en organisasjon vi startet med familien, hvor vi da har fokus på at alle får kjenne en utdanning, uansett hvor man er fra og hvordan bakgrunnen man har. Så vi har da startet en skole for dem som ikke har råd til å gå på en skole i Kongo, med mål om at det skal hjelpe dem ut av fattigdom. Da. Og da har vi fått god hjelp i starten her nå med norske folk som støtter, som har hjulpet oss med å bygge masse klasserom og fasiliteter. Så målet vårt er jo at barna der skal ha samme utgangspunkt som barn i Norge med skole. I hvilken grad har onkelen din inspirert deg? Enormt. Viser jo at man bare skal... Det er jo det vi liksom ånder og lever for, det å hjelpe andre. Det er den regelen som jeg føler alle burde ha i bakgrunnen, at liksom, ja, selvfølgelig skal en selv ha det bra. Men hva hjelper det verden hvis du har det bra, hvis neste mann har det elendig, liksom? Så hvis du har muligheten til å hjelpe, hvorfor ikke hjelpe? For det er noe som heter karma i livet, og det, ting betaler seg tilbake, gjerne, hvis du hjelper folk rundt deg, så det er inspirerende. Du har vært på besøk på sykehuset til onkelen din flere ganger. Mm. Hvilke inntrykk har det gjort på deg? Nei, det er store inntrykk. Det er noe man sitter igjen med, at man er heldig som er her og har livet her, for det de historiene kvinnene forteller, og det er ikke bare kvinner, det er barn som har blitt utsatt for grove tilfeller. Du sitter jo her og skriker liksom, du klarer ikke å holde igjen følelsene, så selvfølgelig så betyr det... Det betyr mye å høre det der også, for det er noe annet å høre det fra kvinnene og se ansiktene med, kjenne og bare lese det. Så det er sterke inntrykk, men det gir meg også trua på at verden har en lang vei å gå, og at det er mulig å gjøre noe med det gjennom det onkel gjør da. Tusen takk for intervjuet. Kjør takk.